Noen dager smaker morgenkaffen bedre enn andre dager. Når du har starttid med gode venner om en time eller to. Når du har pakket golfbagen dagen i forveien, satt deg på flyet til Evenes og kjørt de vakre mila ned til Lofoten, ut på Gimsøy og Hovgård. For her, på et lite stykke land mellom Norskehavet og fjellene, 68 grader nord over polarsirkelen, lyser Golf-Norges stjerne, like sterk og klar som Victor Hovland på sine aller beste søndager. Hvem andre får amerikanere og japanere til å krysse hav og kontinenter? Hvor ellers kan du spille 18-hulls linksgolf døgnet rundt i over 2 måneder fra juni til august, og se nordlyset danse på den samme himmelen når midnattssola endelig tar kvelden? Du vet ikke hva som venter når du våkner opp mellom hav og fjell til din første runde på Lofoten links. Du vet hva du har lest og hørt og sett av bilder, men du kjenner det i magen. Morgenfugler du ikke har kjent siden første skoledag. Ideen til å bygge en golfbane her startet jo med at en venn av min far, han har vært på reise i Skottland, altså sett de her områdene, sletten, sant? Og vi så skjønte at det her var, han spilte ikke golf, men han skjønte at det var golfbane. Så kjente han til det her arealet da, og han foreslo til pappa at vi burde bygge en golfbane på Hov. Og da startet liksom min reise da. Jeg var ganske ung, jeg var sånn 16 år, når den ideen liksom ble veldig tent på det, og da begynte også reiseliv i Lofoten å bli en sånn gryende vekst, sant? Og om vi ønsker å skape utvikling, og det var det som jeg vokste opp her, og liksom å skape glad i plassen, å skape aktivitet og en utvikling, og da ble det her som et sånn spennende prosjekt da, som ganske ungt menneske. Så da gikk jeg videre og studerte også reiseliv, og fordypet meg litt inn i verden der, og skjønte jo det etter hvert at det var en god idé. Så da startet vi i 98 da, fikk skrapet sammen litt midler og litt støtte, og vi bygde en enkel bane, 6-hullsbane. Bare for å vise at det var mulig. Det som jeg sa når jeg hadde først spilt golfbanen, det føltes ut som jeg kom hjem. Jeg vokste opp på Lingsgårdbanen. Ja, det er ikke en golfbane som dette i verden, men det sitter så naturlig i natur. Og du har den natur du har på Lofoten er helt unik. Hver dag er bare en glede til å komme på jobb. Det spiller ingen rolle hvis det er dårlig vær eller god vær. Folk går rundt med en smil på ansiktet når de kommer fra golfbanen. De kan ha mistet mange boller, de kan ha hatt forferdelig vær, de kan ha opplevd alle 4 årstid i ett dag, en runde. Men de smiler, de har det gøy. Det er en opplevelse jeg tror ikke du finner en andre golfbane som dette i verden. Hva er det som skaper en attraksjon? Hva er det som skaper en bane som skiller seg ut? Sant? Og man kan jo si at man skal mislykkes mye med, når de har landskapet som vi har rundt oss nå, og ikke lykkes. Altså, man skal gjøre mye feil da. Men samtidig så må du forstå hva er det som for å optimalisere det. Sant? Og ofte etterpå så er ofte det som er opplagt enkelt å se. Mens før du ser det, sant, så er det kanskje ikke så opplagt. Så det enkle er kanskje vanskelig da, men når du oppdager det og ser det, sant, så er det enkelt for den som ser det. Og jeg mener jo i hvert fall at jeg så det da, ganske tidlig, og at det her var helt unikt. Sant? Men det er jo en symbiose egentlig av mange mennesker som har bestemt hvordan banen ble til slutt. Med arkitekt selvfølgelig, som er arkitekten, og så har du en shaper som har masse å sagt, så har du en banesjef her som har mye å si. Men hele tiden så handler det om liksom, det er jo flere forhold. En er liksom det hvert hold sin dramatikk, opplevelse, sant? Både som golfspiller, at du skal bli utfordret, sant? Ut fra det nivået du er på, men også ut fra det landskapsmessige. Sant? Når vi har et sånt landskap, hvordan skal vi maksimere den opplevelsen? Hold igjen her, sant? Med den stranda rett i bakkant, du slår for langt, så ruller du ned på stranda, det er kult. Du får elementene som er ikke golf, men som er dramatisk og veldig nært på deg. Og det har vi helt vært bevisst hele tiden. Og målet om å skape verdens råeste golfbane, det har vi hatt som fra dag 1. Så det hadde over kontordøra mi. At hver dag så skulle vi jobbe litt nærmere og skape verdens råeste golfbane. Alle kan vi henge en huskelapp på døra og si at vi skal lage verdens råeste golfbane. Det er en helt annen ting å faktisk gjøre det.
Hvor mange golfbaner finnes det egentlig på kloden? Ifølge Google det presise tallet 38 864. Uansett, det ingen som lik Lofoten Links. Du kommer ikke hit for å ta banerekorden fra Hovland. Du kommer neppe til å slå deg selv en gang, eller få noe å skryte av. Så glem scorekortet, glem Stableford. Åpne heller øynene for alt du har rundt deg. Du kan telle slag og poeng, også på Lofoten Links. Men sjansen større for at du heller teller baller når baggen begynner å bli lett, når du nærmer deg havet igjen på tampen av runden. Det disse timene som folk kommer for å oppleve. Timene da sola svever som en ildkule ute i horisonten, nekter å gå og legge seg, og lyser opp de langstrakte fairwayene ut i Norskehavet, slik at alle kan pegge opp for nye slag, en ny runde, en ny dag med evig golf. Det jo produktet i seg selv som markedsføringen primært, og det jo kundeopplevelsen som det viktigste. Så du kan si det masse ord du vil, men det hjelper jo ikke. Det bildene og opplevelsen for gjesten, sant? Vareprat som det 99% av markedsføringen som vi har gjort. Målet til prosjektet har hele tiden vært å lykkes med å skape næring og arbeidsplasser og sånn og sånn. Og så får jo andre vurdere om vi har lykkes med det. Vi har jo ikke lykkes som vi vil ennå. Det jo der vi har lykkes minst, synes jeg. Da. Vi har ennå ikke gått med så store overskudd. Vi har fått veldig mye oppmerksomhet. Vi har ikke klart det ennå, men vi på vei nå. Vi ser jo det. Og vi har klart å etablere flere faste arbeidsplasser. Og vi ser at vi klarer å skape store ringvirkninger rundt oss. Vi tror vi viktige for mange. Vi skaper jo trafikk til Norge, for å være litt sånn stor på det. Vi gjør det. Vi vet jo at mange som besøker oss legger igjen penger mange steder. Og det jo bra, det var det som var målet, liksom. Og derfor vi fikk offentlig støtte også. Målet til slutt jo å skape gode samfunn. Og det gjør det jo ved å skape trygge, gode arbeidsplasser, som meningsfulle også. Og det mener jeg at reiselivet kan skape, og kan gjøre. Vi har en gruppe her nå som har vært dokumentet da, som har vært her nå i noen dager og spilt golf. Og de på hurtigrutetur, og så skal de jo besøke, de har vært i Oslo noen dager, og så det en vennegjeng som reiser i lag da. I am from St. Petersburg, Florida, and we are here because this fine gentleman right here prepared a trip for us. It started out with 4 and ended up being 13. 13? Yes. That's amazing. Amazing. Yeah. And what are your impressions about the place? I'm very rarely speechless and speechless. It's captivating. Every it's picturesque. Every bit of it. This course is awesome. I read about Lofoten Links 3 years ago when it was on, I think, a magazine cover 2020. Saw that signature hole and said, we got to go. And finally we figured out a way to make it. And I mean, this has been spectacular. So we started in England. We'd golfed 5 times there, 10 days, and then we went to Oslo because we'd never been to Norway, and then we came here. From here, we're taking the boat down. We did just come for the golf. This golf course led to this whole, 14-day trip. And from here, we go down the boat to Bergen, and then from Bergen back to Tampa. And what do you think so far? It's a dream, yeah. It's just, you always wonder because you build up in your mind, it's going to be so great, and then you hope that it meets those expectations, and it truly did, yeah. And not missing everything you need to do, like going in the water, seeing the sunrise. I mean, people talk about those things, but we actually experience them, and so really glad we haven't been sleeping much. Altså den største gleden i det vi gjør jo at vi inspirerer andre.
og at de kommer hit og har en god opplevelse, det jo kjempe. På en måte så rører vi jo mennesker. Vi rører jo ved drømmer til mennesker. Vi rører jo ved det mennesker er opptatt av. Hva viktigere enn det, liksom? Det jo ingenting som viktigere enn det. Og vi ser at vi har unge mennesker som kommer hit, og vi har voksne mennesker, vi har folk som nettopp begynner å spille golf, vi har folk som har spilt golf hele livet. Og de kommer hit og blir inspirert, og de gir oss liksom entusiastisk tilbakemeldinger til oss. Og det jo ingenting bedre enn det. Sant? Og hvis du ikke blir inspirert av det, så du rimelig bortskjemt. Og altså det jo det som kult, da. Og at vi har skapt noe som står. Sånn at det her kommer til å stå. Og det veldig hyggelig å tenke på. Ikke bare for pappas del, men alle de menneskene som har. For det her jo det prosjektet har vært mange mennesker siden dag 1 som har bidratt. Og det ikke jeg, det en hel gruppe av mennesker. Det har vært en kamp på mange måter, men det har også vært en glede. Sant? Så det en kombinasjon, og det å få lov til å jobbe med det her, det å få lov til å bruke sin kreativitet, og få lov til å jobbe med ideer, det jo ikke alle som får lov til det. Og det å få lov til det jo dritkult. Så det på toppen lykkes delvis ganske godt. Det jo også veldig artig, da. Så vi har jo lært masse, sant? Vi lærer jo. Lærer fortsatt, faktisk. Det fine med Lofoten Links at vi også lærer for hvert steg vi går. I en verden hvor stadig flere folk presses inn på trikker og busser, kontorer og flyplasser, trenger vi steder hvor plass til å puste med magen, leve i det store rommet, og som minner oss på hvor golf kommer fra, hva det egentlig handler om i all sin prakt og råskap. Ja visst, Lofoten Links en utfordring. Du vil aldri vite helt hva du får, men du vil for alltid ønske deg tilbake.